Sendingen presenteres av Alarm fra Haugaland Kraft, bronsespesialisten Olausens Metall, og publikumsfavoritten Mitsubishi Outlander fra Varden Bil. Arne, det 100 meter kø her. Hvordan det å vikarere som kinovakt på så travle dager? Jo, det er travelt, men det kjekt. Veldig kjekt. Ja, ja. Kjekke folk. Filmfestivaluka den kjekkeste jobbuka i året? Ja, det må si det. Ja, da. Du trekker litt på det? Ja, for jeg har det mest travelt i forkant. Egentlig for å rigge til og gjøre klart festivalen. Men jo da, det koser oss. Det veldig bra. Nå vi inne i det aller helligste på Edda, selve maskinrommet. Hadde det ikke vært for dette rommet, så hadde det ikke blitt mye film. Draga, her har dere full kontroll. Fortell hva som skjer på skjermene her. Ja, her ser vi hele filmfestivalen faktisk. Her alle filmene inne. Dette programmet som vi bruker. Så dette da filmliste. Så ser vi hva som foregår inne i salene her. Dette da programmert forestillinger for dagen. Og så ser vi også at det går film i alle salene her. Ja. Det den skjermen til venstre der, der ser vi hva som går i real time nå i de forskjellige Edda-salene? Ja, det stemmer det. Ja. Det var... Da vet vi når det ferdig og når det har startet og at alt er gjørende. Det var litt mer tungvint før, innbilling meg, med svære, tunge filmruller som en måtte holde på å skifte rent fysisk. Ja, det var kanskje det, men det var også litt mye konkret. På en måte da følte man at jeg filmet noe av det filer, og ja, det tok kanskje litt kortere tid å flytte en film fra en sal til en annen. Ja. Risikerer du at det krasjer her og stopper midt i filmen av og til? Nei, ikke midt i filmen, nei. Heldigvis ikke. Alt under kontroll? Ja. Ja, Dagmar, det går hardt på popcornet nå om dagen. Ja, det går en del popcorn, det gjør det. Det er kanskje ikke... Disse dagene det går mest, men i helgene, når det er masse ungdommer her, så går det masse popcorn. Ja. Her har vi da billettdisken din, holdt jeg på å si. Jeg må få avklart noe en gang for alle. Er det fritt frem for vanlige folk å gå på hver eneste film det måtte være under filmfestivalen? Alt som står i lommaprogrammet er tilgjengelig for alle. Og da er det lagt ut et visst antall billetter på hver visning. Ja, de lokale kan kjøpe. Men det er jo mange som har pass og sånt her. Kan du risikere at det ikke er plass likevel når du kommer inn i salen? Eller? Ja, det kan du. Det er første mann til Møllå, det er det. Så, men når du først har fått deg en billett, så går du inn på lik linje med alle andre. Ja. Ja. Og selvsagt, hver 30. kunde får vin på kjøpet. Ja, nei, sånt er det ikke. Det er det ikke. Men vi serverer alkohol disse dagene, og her i kiosken. Til vanlig så pleier vi å ha det litt skjermet for barn og unge. Men akkurat under festivalen da er det fest på Edda Kino, så da serverer vi litt vin også til de som vil ha det. Akkurat bruse er kanskje greiest til popcorn? Ja, det vil jeg tro. Sendingen presenteres av Alarm fra Haugaland Kraft, bronsespesialisten Olausens Metall, og publikumsfavoritten Mitsubishi Outlander fra Varden Bil.